Da må du lyfte opp den igjen. Ja. Lyft opp over den. Ja, men jeg må heise og stå. Høyden hit til det første kvær. Var det helt fint. Helt fint. Jeg håper det I vater når vi kan bli det. Yeah.
Kopf. Kassette igjen der. Kanskje vi går der. Ja, her det veldig fint å sette den sammen, ikke sant? Det spørs om vi greier å spette det oppå der da. Kanskje. Jeg tenkte bare å bruke stroppe. Jeg bare stroppe det opp. Heise det opp. Ja. Det kanskje best å gjøre sånn. Ja. Og så sånn. Men det får vi ikke til på grunn av sammenføyning. Da må vi slå i hver ende. Ja, du må... Eller stroppe. Ja, ja. Ja, enig. Da lifter vi det bare opp på her. Vi kan legge på noe bord. På en siden? Ja, to. Nei, for da må vi lifte den over bordet. Nei, det går bra. Sitter bare... Aske, hvis du kommer på hjelp til, så dekker dette av. Nå blir det Aske som bord. Over den. Skal utenfor, skal du ikke det? Ja, skal utenfor. Det bare du ha handen din her for å sikre at det ikke faller. Ja. Den støtta jo løs. Sånn, omtrent der. Ja, støtta. Nå kan vi ha fått to klosser. Nå, ja. Så du holder det fast, jeg klosser. Ja. Skulle du i denne her også? Ja. Det er merket faktisk. Ja. .759. Du må sikkert ned litt. Ikke helt opp. Nei, ikke. Så får vi dem ikke sammen. Du må kunne svinge litt. Ja, til høyre. Ja, du må kunne svinge til den ene side. Nei, ikke høyre. 7 cm, det er bra der. Ja. Shit, miste bits. Det var laut.
For å bruke handmakt, vi blir så slitt. Hvis man skjærer igjen her, så går det ned. Hvis det for høy, ja. Den for høy, det også. Det betenkelig at de begge de to.
Hmm.